Dirigenter, kjære landsmøte. Jeg er svært glad for at eldreomsorg, og ikke minst framtidens eldreomsorg, har fått så stor plass på vårt landsmøte som vi ser nettopp i år. Selvsagt fordi at omsorg, eldreomsorg, har vært og skal alltid være Fremskrittspartiet sin fanesak. Også dagens eldreomsorg har en gang vært framtidens eldreomsorg. I flere tiår har vi hørt Jon Alvheim med harmdirrende stemme på TV, Karl Ivar Hagen og Siv Jensen fortelle hva vi ønsker å gjøre med eldreomsorgen og pleieomsorgen. I dag gjennomfører vi den som dagens omsorgspolitikk. Framtidsrettet eldreomsorg skal inneholde lovfestet rettigheter finansiert av staten. Alt annet er å gå tilbake til fortiden, og dit skal ikke Fremskrittspartiet. Det er strengt at det ikke er plass til oss heller, der det er fullt med rød-grønne parti. Det er veldig kjekt for en som er opptatt av omsorgstjenester å se at regjeringen og Fremskrittspartiet er så opptatt av denne sektoren som det nå viser seg å være. Ikke minst gjennom landbruksministeren og matministeren som nå setter fokus på måltidet til de eldre og pleietrengende. Når ble det gjort sist av en landbruksminister? Min påstand er at for mange av de som får maten sin på institusjoner eller levert på døra av det offentlige, så er nettopp måltidet kanskje dagens høydepunkt. Og da, kjære landsmøte, da synes jeg at Fremskrittspartiet skal bidra til at det blir et pokker så bra måltid. Det fortjener de. Så langt, alt vel. Men så skulle vi teste ut en del ting i et prøveprosjekt. Statlig finansiering av omsorgstjenester. Her har ikke hverken regjeringen eller Fremskrittspartiet kanskje vært god nok. Og ser at svært få kommuner har blitt med på prosjektet, og som har stillet spørsmål, hvorfor har det blitt slik? Vi hadde et prosjekt med et fantastisk innhold, med en fantastisk intensjon, allikevel så ser oss at det er mangelfull deltaking. Vi kan ikke invitere kommuner til å bli med på noe som de knapt vet hva det er. Vi kan heller ikke invitere kommuner til å bli med på noe der de er usikre på om de vil havne i en modell som de overhovedet ikke er tjent med å bli med i. Min påstand er at svært mange kommuner vegrer seg mot å søke, nettopp fordi at de frykter å komme med i den modellen som var minst gunstig for deres del. Og det dårligste argumentet jeg har hørt for å ikke bli med, det hører jeg fra min egen kommune. Også vil det få 24 millioner ekstra øremerket midler for å bli med på prosjektet. Men flertallet sa nei, på grunn av at det var øremerket midler. Øremerket midler til omsorg. Jeg regner med jeg kommer til å huske det ved neste valgkamp. Jeg har jo vært banket her, så jeg skal begynne å avslutte. Men jeg håper regjeringen, jeg lover ikke, jeg håper regjeringen fortsetter arbeidet med å gjennomføre intensjonen som ligger i prøveprosjektet. Det er svært viktig for partiet vårt. Og så til representanten fra Oslo, yes. Tone Ims Larsen, som viste til... Vi har et taletid på 3 minutter, ber delegaten om å avslutte innlegget sitt. Ok, jeg avslutter høflig og rolig. Takk for meg.